Hei alle sammen. Jeg håper jeg får så si at det her blir jo litt alternativ i denne presentasjonen. Det har ikke så mye med emballasje å gjøre, men det har noe om plastprosjektet og det Snøhet har gjort og arbeidet med plast. Vi er nå 250 ansatte. Vi har kontor i Oslo, New York, San Francisco, Innsbruck, Paris, Hongkong og Adelaide. Og har vokst forbi arkitektur, med landskap og interiør, og grafisk og produktdesign. Og nå også mye med forskning og materialitet og så videre. Og for meg, som ble plutselig veldig interessert i plast for mange år siden, så startet det med først og fremst å få funding, og få penger til å kunne forske på plast og materiale. Og det var det som på en måte kickstartet reisen vår. Det som jeg ikke skjønte var, altså jeg begynte å prøve å søke, hvor er det er plast, og hvor kan jeg finne plast? Og det var på en måte overalt. Det var liksom til og med der hvor det dekket altså isbreer. Det var baller som på en måte dekker vannreservoarer i LA, altså milliarder av baller. Og selvfølgelig det på avveie. Så det vi har egentlig jobbet med har mye å gjøre med altså fra avfall til ressurs, og det har blitt mange forskjellige prosjekter, og jeg skal fortelle egentlig om et prosjekt som strekker liksom fra start helt til der hvor vi er nå, som har vært kjempespennende. Men min egen start, jeg er jo da en arkitekt, og nå fra januar så har jeg startet som leder for forskning, utvikling og innovasjon hos Snøhetta. Og det var egentlig det vi begynte å se og besøke. Hvem er det som jobber med plast? Hvem er det som kan fortelle oss? Og her var vi hos Nordnyr, hos Infinitum, og på en måte hos mange aktører, men jeg kjente i hvert fall et behov for å prøve å forstå litt mer av dette her selv. Så jeg begynte å lage maskinene, egentlig i en mindre skala. Så jeg hadde ikke helt forståelsen på hva er et sprøytestøpsmaskin. Så på kontoret så fikk jeg da muligheten til å egentlig starte med å både presse og hente bare vanlig plastavfall, smelte og kunne forstå eller se om vi greide å gjøre en estetisk, altså lage en estetisk kvalitet av dette avfallet da, som ingen og det her var liksom, det var før mediaboomen av plast og avfall, så det var litt sånn tidlig, og det var veldig rart, og på kontoret så synes de at jeg var ganske rar, som drev med plast, og det lukta funky, og det liksom gikk fra Stian til plast igjen, og det var liksom veldig sånn moro da. Men jeg var jo inspirert av noen på YouTube, som lagde disse miniatyrene av maskinene, altså fra ekstrudering og sprøytestøp og granulering, og så videre, og satte egentlig i gang, og lagde noen av disse maskinene, og var veldig fascinert av en sånn marmorering, om jeg kunne få denne estetiske kvaliteten i liksom det verste av det verste. Og var hos Grønnpunkt Norge og spurte hva er liksom det verste av det verste, og begynte å leke med det, og se kan jeg greie å gi det en kvalitet. Så hadde jo det vært spennende. Det er jo noen av de testene, og det ble da etter hvert veldig mange tester, så mange at jeg da kjøpte en container og lagde en plastlab, der vi satte inn alle disse maskinene og på en måte eksperimenterte. Men også prøvde liksom å være konkret og liksom skrive artikler og så prøve å formidle dette her da, fra min bakgrunn. Jeg plasserte den utenfor kontorene våre og var veldig åpen og skrev tydelig på vinduet hva vi forsket på. Og det var liksom ikke noe hemmelighet rundt det. Og en av de selskapene som tok kontakt var Nordic Comfort Products. De hadde lest en artikkel i et plastmagasin om ønsket vårt i å undersøke resirkulert plast. Så NCP er da holder til i Hemnesberget. De er 21 ansatte, og de produserer ca. 75 000 enheter i året. Og fort så skisserte vi opp det vi mente var en ganske enkel sånn sirkulærøkonomisk skisse, der hvor vi sa ok, vi må få noe råvare som er lokalt, altså nærme Hemnesberget. Vi må få det da i en produksjon, og via det designet da, det de ønsket, som var da en ny stol, basert på den dere sitter på nå. Så det er jo da NCP som har produsert den gamle R48.
Og det vi gjorde var jo vi kontaktet blant annet Kvarøy og begynte å spørre okay, hvor mye plast har dere til overs og leverer dere inn hvert år. Og spurte egentlig SEP hvor mye kjøper dere inn av jomfruelig plast. Og det var ca. 50 tonn i året fra Kina. Og jeg tror bare Kvarøy og et annet selskap leverte inn 80 tonn i året. Så var vi allerede i 30 tonn pluss med råvaren. Men tanken var jo da å ta utstyr og tauverk fra industrien som var lokalt og få kvernet det opp og så få brukt det i en stol. Og dette oppe hos NCP med sprøytestøpsmaskinen sin. Dette da det jomfruelige granulatet og dette var de første testene med det resirkulerte granulatet. Dette da formen til den stolen dere sitter på nå. Der hvor de sprøyter støper, som da R48. Så utgangspunktet vårt var egentlig å ta R48 og gi den og redesigne den. Samtidig som at det var veldig viktig å se hvor mye altså CO2 kreves det for å produsere en av disse stolene. Som igjen er egentlig, eller var Norges mest bærekraftige stol, i hvert fall veldig høyt oppe. Og målet vårt var å se om vi kunne komme under to siffra i antall kilo. Så det, vi var veldig keen på å nå 9 da, med den nye stolen. Jeg begynte å gjøre brukerundersøkelser, fordi det her er en institusjonsstol, og den brukes på skoler og aular og så videre. Jeg begynte å snakke med barn, som var brutalt ærlige på hva egentlig de ville ha i en drømmestol. Og mye av det gikk på identitet og det å kunne kjenne igjen stolen sin, men det var mye annet. Det var massasje, og det var liksom raketter og alt mulig annet også. Men det var liksom å prøve å plukke ut fra alle disse fjerdeklassingene, hva er det de prøver å si? Og prøve å inkorporere det i den nye stolen. Dette er jo da mye av det som kommer inn, og sånn ser det ut til slutt, før det blir brukt videre. Det er kanskje ikke så tydelig, men det var en slags sånn der, fra tidlig marmorstudiene til det oljestølet og på en måte et sånn havbilde, så er det bildet helt til høyre. Det var den første testen, kanskje ikke så tydelig på det bildet her, men det fikk en slags marmorering. Og det var litt tricky, fordi i en sprøytestøpsmaskin så putter du gult og rødt, og så kommer det ut oransjt, for det blender alt. Så hvordan greier vi å bevare det der da? Det her var jo da vår render, vår illustrasjon av R48, altså i ny format, S1500 kalte vi den. Samtidig som vi også snakket om understellet, for det er jo da Astol, samarbeidet med Celsa i Mo i Rana i nærheten, som for å kunne dra opp resirkulertsgraden i selve understellet også, så ikke glemme det også. Og der hvor jeg i dag, så vi mellom 5-58 kilo CO2. Så vi nådde i hvert fall målet vårt, og NCP var veldig fornøyde. Og sånn ser stolen ut. Den har greid å ha den estetiske kvaliteten som vi startet med. Og den har et sånn møtepunkt når du sprøytestøper det, så kommer det en sånn ganske strak linje midt i ryggen. Litt sånn som de sommerfuglene som barna tegner. Så det var ganske fint, og hver stol er unik. De kommer ut forskjellige, og var ikke så... det var veldig morsomt når de produserte den gamle stolen, så var det på en måte sikkert 100 av hvite, og så lagde de 100 svarte, men mellom det hvite og svarte så kom det rare stoler ut, og de pleide å se på det som waste, at det ikke hadde en verdi, mens de sa at det er de to eller tre midt imellom de hvite og svarte som er kule. Og nå har det egentlig gått videre til at så vi har jobbet mye med tekstur også, ha den grove teksturen der hvor man sitter og liksom finere tekstur på baksiden samtidig som at vi har ikke lyst til å generere en etterspørsel av dette her, sånn at vi må ha noen klare retningslinjer, at hvis det ikke er noe resirkulert plast, så produserer man ikke S1500 stolen, og det er noe vi begge er inneforstått med. Vi lanserte stolen, så det er den gamle og det er den nye. Vi lanserte den i Stockholm i februar. Alt dette her gikk ekstremt fort, altså det gikk jo på et år, og liksom skulle designe en stol og prøve å koble hele kjeden sammen og presentere gikk jo, ja, det var mye å gjøre da. Så
samtidig som at møbelproduksjonen har jo da innen 2020 skal jo kun altså erstatte alle andre møblene med det samme materialet, sånn at de bare begynner å trade lokalt, så begynner å kjøpe plasten og benytte den. Så det har skjedd en ganske sånn ganske stor boom der oppe, der hvor de virkelig ser muligheten av å samarbeide på kryss og tvers, og at dette kan resultere i kule nye møbler. Det vi også har begynt å gjøre er å sortere plasten, sånn at uten å tilsette farger har greit å liksom skape en sånn naturlig variasjon. Så dette her er jo bare random hva som kommer ut av fra fiskerinæringen. Og det har fått veldig mye medieoppmerksomhet, og jeg tror nok de hos NCP har blitt veldig overrasket, for nå får de bestillinger fra hele verden, og på en måte har vært fra New York Times til alt mulig rart. Men det som er interessant er jo også de samtalene videre, er det da, skal man da produsere dette her og sende det til Japan? Så det er sånne ting vi jobber videre med nå. Det på en måte har kickstartet, det er jo ett prosjekt, men det har jo veldig mange andre som er lignende i plast, som Snøhetta jobber med. Det trenger ikke kun å være arkitektur, men det er jo mye av det vi har funnet her som kan lett overføres i da, interiørprosjektet eller arkitektur. Også samtidig som at en slags sånn helhetlig historie og fortelling er ofte godt å ha med seg for å kunne forklare det man egentlig prøver å jobbe med. Så jeg vil anbefale dere å gå inn på Snøhettas hjemmesider. Det er to prosjekter, en som heter Plast og en som heter S1500, og begge har filmer. Og så se på de filmene og prøve å vise hvordan vi også løfter de vi samarbeider med. Og så blir jeg her i pausen og stikker etter det. Så veldig gjerne komme og ta kontakt hvis det er noe mer jeg kan svare på. Takk for meg.